Under bakken skjuler det seg en skatt som hele verden er på jakt etter. Sjeldne metall som er avgjørende for framtidens grønne teknologi. To av de er særskilt interessante. Alt fra vindmøller og elbiler til smarttelefoner er avhengige av disse metallene. To gruveselskap har undersøkt bakken på Fen for å se om det er mulig å starte gruvedrift her. Disse steinprøvene blir skannet for sjeldne jordarter. Alle analyser tyder på at Fensfeltet er den største forekomsten i Europa. Men hvordan vil gruvedrift påvirke det harmoniske friluftslivet til familien Landsdal? Det er jo en bekymring, kan være det, at det blir bråkete, eller at det blir... Jeg vet liksom ikke helt hva vi kan forvente oss heller. Det bor om lag 700 mennesker på Fen i Nome kommune. Gruvedrift her fører de for med seg noen problem. Det jeg er mest usikker på er jo på en måte naturhensyn, da. Det må jo bli noe restmaterialer eller liksom, ja, mange ting jeg ikke kan så mye om, da. Men som, altså, åpenbart så er det liksom ting som noen må tenke på. Og en av de som tenker mye på Fensfeltet om dagen er ordføreren i Nome. Hun har jobbet med feltet hele sin politiske karriere, men den siste tida har trykket blitt enormt på den vesle kommunen. Det er full fres nå, altså. Det er det virkelig. Vi har folk som jobber med dette her veldig mye i kommunen nå. Interessa for Fensfeltet skyldes i stor grad den spente situasjonen i verden. Metallet er en knapp ressurs, og det er Kina som dominerer produksjonen i dag. Som ved Bayan Obo-gruvene i Indre Mongolia. Her har det vært gruvedrift i mange år allereie. NATO og EU er sterkt bekymret. Almost 90% of rare earth and 60% of lithium are processed in China. Chinese rare earth minerals are present everywhere, including in our phones, our cars and our military equipment. EU anslår at behovet for sjeldne jordartsmetall vil femdoble seg innan 2030. Familien Landsdal har selv to elbiler. Det var vel en periode her at det var en av de tingene som gjorde at det ble leveringsutfordringer på elbil, at det var vanskelig å få tak i. Og så vet vi at det ligger under bakken her. Å servere sjeldne metall til Vesten er et ansvar som næringsministeren ønsker å ta. Han sier Europa ser til Norge nå. Det er et stort potensial, og derfor er det også viktig at vi holder fremdriften oppe. Gruvedrift kan høres litt skummelt ut for deg som bor i lokalbefolkningen. Da. Kan folk føle seg trygge på at dette blir gjort på en ordentlig måte? Ja, det må være en helt klar forutsetning, og gruveprosjektene er jo veldig forskjellige. De har utviklet seg, det kommer ny teknologi. Her snakker vi kanskje om et prosjekt som vil være helt underjordisk. For hvis det blir gruvedrift på Fen, så skal det skje på en helt spesiell måte. Planen er å grave en tunnel inn til Fensfeltet. Massene blir så fraktet ut av gruva på samlebånd, og i en fabrikk på utsida blir metallet skilt ut, og restene av massene blir lagret i et deponi.